Fredag, Biri og V65-spill og noen vurderinger i forkant, det får du av Stian Hallenstvedt, og så får vi håpe at de er gode for anledningen. Og vi skal gjerne ha en banker, og du begynner i hvert fall med en alternativ banker i innledningen, og en hest som debuterte for Mjølnerød for bare 2 dager siden, kom jo med en tett start her da. Ja, nesten varm. Ja, nesten varm fortsatt. Jerkspik, som jeg synes var veldig bra. Godt forberedt hest, han galopperte riktig nok på startsiden. Og så kom han veldig godt tilbake, helt til venstre straks i bildet. Her har vi en helt til venstre. Og avslutningen var god til 5.35-7 på en ikke alt for rask bane for dagen. Kosrøder, Tryll, Besteguttens stund. Det var fine hester med i dette løpet, så innsatsen til Jerkspik var veldig bra. Så jeg tror han har en meget god mulighet til å vinne løpet, men her må vi se litt av varminger, for det er jo en del hester man ikke kjenner, så det kan være noe skjult på prøveløpstidene her, så foreløpig et alternativ, så må vi følge Rikstoto direkte for å se varminger opp mot dette løpet. Og det er det jo mange av dere som helt sikkert skal. Vi gjøre et hopp til den femte avdelingen, og til en Helene Kolle som forteller at hun siden siste start for 2,5 måneder siden eller noe, Montego Bay, har forsøkt å finne litt ut av problemene. Så vi får se da, om hun har gjort det. Det er i hvert fall en hest du vil vi skal se litt opp for, kanskje. Ja, det er en god hest i løpet, og en som er god nok til å vinne, tror jeg. Spor 11 tror jeg ikke spiller så stor rolle, for han kommer til å få rygger og gå i her, men det spør selvsagt på tempo underveis. Det har jo det meste å si, men han har vist det veldig lett, en såpass god hest som Wishmaster i sin siste start. Så det er snakk om en god hest som kommer ut etter pause, som bør tas på alvor. Ja. Hvordan ser du på prosentene som står der nå? 43 versus 12? Nei, jeg synes hesten er spillbar på sine 12%. Det synes jeg også. Er det, når det er sagt, altså er det mye gode hester med i løpet, sa i Cyril Jour Cox på, som en 6%. Det sier litt om at det er et løp med mye fine hester i. Mm. Vi ser på finalen, og der er det kanskje en hest som en del vil spille som banker i dag. Du har valgt å kalle det en utgangshest når det gjelder favoritten 3, Ajax Miguan. Han har ikke vunnet da på 12 starter i år, men det er kanskje dags her. Ja, han har et fint løp på papiret. Det er mulig det blir en banker. Det spørs litt hvordan varmingen i første avdeling er. Mm. Men, ja, det er det, ja. Men Ajax Miguan står så langt som en utgang. Det er en riktig favoritt i løpet. Han avsluttet veldig bra mot fine hester King Dreslo, som vant i Hamrødebyen her sist, som fjerde. Og han har et bra spor. Han møter motstand. Han matcher, og det er helt klart førstehesten i løpet. Så har du 2 Dynamic Dancer, du har andre fine hester med, men best mulighet har du favoritten avslutningsvis. Så det er en klar utgangshest, og jeg forstår at han blir stor favoritt. Da har du vært innom de elementene du har snakket om, men hva med en hest som Casanova her i den fjerde avdelingen, som har fått og får mye spill på seg? Lang pause for en par dager siden, gjorde mye jobb selv og gjorde et godt løp. Så spørs du, det er en hest som har vært veldig lenge borte, hvordan han takler 2 såpass tette starter. Det er heller uvisst. Men så kanskje for din del litt sånn at du vil gardere litt her nå, ja, det står nå da? Ja, jeg tror jeg skal prøve på det. Prøve å få inn noe annet spillemessig. Ja, der så dere oversikten også over det som er lansert fra Stian. Takk skal du ha, Hallenstvedt, så langt, og vi sveiver i gang med V651 klokken 18.55, når vi kan kose oss gjennom fredagskvelden. Vi ønsker alle sammen lykke til med spillet.